klokka to midt på natta og skulle ta opp litt. Og da, siden det har vært gammelt hus med en bøddelhistorie, så... Det var alle hodene. Det ble litt skummelt å være det, tror jeg. For det sies jo at det spøkelser der, da. Bare så det jeg sagt. Ja, jeg sier det. Ja, men andre har sagt det også. Ja. Det sies. Det sies. Så det akkurat som at liksom, hvis du tar opp rommet høyt og lenge nok, så kommer liksom ting som har vært for 100 år siden, eller det man, hva det nå man kan kalle spøkelser, kommer liksom at manifesteres inn I livet. Ja. Det handler litt om frykt. Noe handler litt om frykt. Eftersom du redd når du liksom sitter på, du skal ta opp det her, og høre lyden av ingenting, som blir plutselig masse greier. Da forbinder jeg det på et vis med den angsten man har for at ting blir stille, fordi det betyr døden. Det liksom, vi forstår ikke hva stillhet er. Nei. Det vi kan ikke engang høre det. Nei. Vi har jo spilt den ene låta, Drive, på veldig mange konserter under mitt navn. Men den gjør alltid noe annet med konsertene enn det. Så den har liksom ikke hatt noe plass på en utgivelse under mitt navn. Det har vært noe annet, og det har vært noe som du og jeg sammen har liksom, et sted vi har skapt I et liveset der vi liksom destruerer performance, soloartistens performance. Drive, den begynte som en punk-låt. Du var med å spille en tone på bass, jeg spilte bass med masse fuss og sånn. Så den var veldig, veldig aggressiv. Ja, den var veldig, den lyder som veldig sint, eller sånn, ikke for å være sint, men for å være som utagerende performance. Ja. Det var vel ønske om å være performativ på scenen, tror jeg. Ja. Og det fortsatt nå, men den ble helt den utviklet seg til å bli veldig aggressiv til å bare flyt. And a shifting of men. Det hender jo at du føler at du kommer på nye ideer. Ja. Og da kan det være veldig fint. Ja. Men hvis du prøver, hvis du har på en turné, hvis du prøver å gjenta det samme, så har du en sånn følelse, ja, det skal jeg prøve å gjøre det her I dag også. Dårlig idé. Men sånne ting skjer jo, at du liksom plutselig hacker et eller annet, og så det borte igjen. Ja. I løpet av en turné. Det veldig mange mysterier ved å skrive musikk, og framføre det foran folk. Og det nok litt, det mange av dem på denne plata. Eller... The 12-inch.